En sjanger eller teksttype som det kan være verdt å gi litt ekstra oppmerksomhet til når det kommer til relevans, er kortsvarteksten. Det er en sjanger som ofte skrives i norskfaget, som er en litt sånn skolsk sjanger, og som er ekstraordinær fordi den alltid er slik at du ikke skal skrive mer enn ca. 250 ord. Og 250 ord er slett ikke mye for å besvare en oppgave. Vi kan ta utgangspunkt i kortsvarteksten, eller kortsvaroppgaven som ble gitt til eksamen våren 2019. Og her er det en oppgave hvor man skal definere et hovedbudskap og vise hvordan appellformer bidrar til å få fram det hovedbudskapet. Og det gjelder det samme som i forrige gjennomgang om relevans generelt. Du kan finne den videoen og repetere det hvis du behøver det. Men når det gjelder kortsvarsjangeren, så er det samme, ikke sant? Man må finne instruksjonsverbene. Hva er det denne egentlig ber meg om å gjøre? Den ber deg om å gjøre greie for. Den ber deg om å forklare, retoriske appellformer, nøkkelord, bruke eksempler og relevant fagspråk. Så her har vi både de ulike delene og hva man skal, eller hva oppgaven ber om, og hva som er nøkkelord her. Da kan man som alt gjelder, sette opp en første disposisjon. For eksempel sånn som dette. Her har jeg gjøre greie for hovedbudskapet. Så er det å forklare de retoriske, hvordan de retoriske appellformene gjør det. Ethos, pathos og logos. Det er også fagspråket. Jeg må finne eksempler og skrive dette som en tekst. Fullstendig tekst, men med kortsvarsjangeren, eller kortsvartekstene, så kan det være lurt å låne formuleringer fra selve oppgaven. Det er for å, at du må være på grunn av at du må være kjempepresis. Når du skriver kortsvaret for med 250 ord, så har du nesten ikke et eneste ord å bruke på noe som ikke er relevant for oppgaven, fordi det vil gå ut over det som faktisk er relevant, så du har veldig tilmålt antall ord, og det må svare på det oppgaven spør om, og kun det. Det er måten man sikrer at, at man har relevans. Så gjør greie for hovedbudskapet. Hvordan låner man denne formuleringen da? Eller hovedformålet? Jo, hovedformålet med Facebook siden er, og så må man jo fylle ut det man mener er hovedformålet, den ser. Skal vi se om vi kan finne den selve Facebook-siden ser sånn ut, så det skulle være nok så enkelt å finne hovedformålet her da, kanskje. Men det er ikke poenget, men her har vi lånt denne første formuleringen. Gjør greier for det du mener er hovedformålet med denne Facebook-siden. Hovedformålet med denne Facebook-siden er, det er ingen tvil om at det er en helt klar sammenheng mellom det du har skrevet her og det spørsmålet er. Og så forklar hvordan de retoriske appellformene er brukt for å oppnå dette formålet. For å oppnå dette er etos brukt for å, for eksempel, her også krystallklart at denne svarer på denne delen her av oppgaven. Så må man gjøre det samme hele veien selvfølgelig, og variere i språk og trenger ikke å skrive samme setning gang på gang, men hele hovedpoenget her er at det å skrive setninger, startsetninger som viser at det er en krystallklar sammenheng mellom svaret på oppgaven og oppgaveformuleringen. Slik sikrer man at et kort svar
er relevant. Lykke til med det!